Nå så forbys disse nudlene i Danmark, og årsaken er at det inneholder for høye nivåer av stoffet kapsaicin, som dermed utgjør en risiko for akutte forgiftninger. Kapsaicin er et antibeitestoff som du finner i paprikaplanter som habanero og jalapenos. Jeg var en liten tur på butikken i går for å se om jeg kunne finne disse delikatessene her, og jaggu fikk jeg napp på to av tre varianter som nå trekkes fra det danske markedet. Det hadde dessverre ikke trippel spicy der jeg var, men det tenker jeg er like greit. Aldri brukte kjøkkenet her før. Første variant er hot chicken flavor ramen. Den inneholder jo hvete og soya og sånn. Vi åpner. Der er sausen, pulveret. Det er egentlig et handskap. Oi, jeg blir nervøs. Det er litt teit. Men siden du venter, så kan jeg innrømme ting. At for eksempel så er det pyset til en kjempe sterk mat. Jeg synes at ting veldig fort blir veldig hett. Og jeg setter fort. Så, men det her blir sikkert... Det lukter liksom allerede spicy. Her har vi altså dødens spiral. Tenk, det her er lovlig i Danmark. Ja, vi må jo teste. Her har vi mesterverket. The camera eats first. Lykke til. Takk. Du er sikker? Det er gratis. Da så, eller da. Nei, ha det. Nei, ok. Ha det. Nå har jeg invitert alle mine kolleger til å komme og spise nudler med meg. Foreløpig alene. Usikker på om jeg vil gjøre det her uten oppsyn. Dette blir jo kaldt da. Da starter vi med den som ser ut som mildest. Den har fetest design, synes jeg. Det er sånn svart og rødt. Og en veldig sint kylling. Hjelp. Nå angrer jeg litt. Åh, den er sterk, ja. Det er den jo. Not gonna lie. Det er tasty, altså. Det er ikke det verste jeg har smakt. Det murer litt. Pannepipla. Nå er den mer sånn fake sausen her da. Den er double spicy. Ok. Det er ikke ille, altså. Det er ikke ille, på en måte. Det kunne vært liksom så sykt mye verre. For det første så var det frizzy, men at man ser det her, det er ikke tårer, det er bare... Kroppen min bare vil skille ut alt den har av giftstoff. Det kan være at mengden med stoffet er farlig, men at den er for spicy til å spise, usikker. Jeg bare er... Jeg er feig. Jeg klarer ikke å se for meg at jeg skal spise det. Det svir leppene. Skal du be meg på date, så må du bare ikke gi meg det her. Danske Fødevarestyrelsen, som tilsvarer det norske mattilsynet, sa til forbrukerne i Danmark at om du har produktet, så kan du levere tilbake til plassen jeg kjøpte, eller kaste produktet. I pressemeldingen så kommer det heller ikke fram at noen dansker har blitt akutt syke som følge av å ete disse nudlene. Men når sant skal sies, det finnes mye annet godt.